Innsatsleder Geir Bodal, hva har skjedd bak oss her? Det har vært en kraftig trafikkulykke. Bil som har kommet kjørende Strandveien inn mot rundkjøringen rett utenfor Bravernes-tunnelen. Her har nok hastighet vært en betydelig årsak. Det har mistet kontrollen i og ut av rundkjøringen. Hvor mange er det som er involvert i ulykken? Det har vært bilfører og en passasjer som var i en skadebil. Hva er tilstanden på de to nå? De er betegnet som alvorlig skadet.